En setning som dere ofte vil se igjen i forbindelse med faktorisering, er konjugatsetningen, og derfor vil jeg anbefale at dere øver litt ekstra på denne, og samtidig øver dere på å kjenne igjen kvadrattallene som vi har her. Vi skal se litt på disse eksemplene og faktorisere uttrykkene ved hjelp av konjugatsetningen. Vi starter med første eksempel, x i andre minus 81. Vi skriver dette som x i andre minus i stedet for 81, så kjenner vi det igjen som 9 i andre. Nå har vi fått dette på denne formen her, a i andre minus b i andre. I vårt tilfelle her så er x lik a, og 9 er vår b. Konjugatsetningen sier at vi kan faktorisere på denne måten a minus b, a pluss b. Vi får x minus 9, x pluss 9. Neste eksempel, x i andre minus 49. Vi kan skrive x i andre minus 49. Det kjenner vi igjen som 7 i andre. Nå har vi fått dette på den formen som vi har her, a i andre minus b i andre, og vi kan faktorisere a minus b, a pluss b. X minus 7, x pluss 7. X minus 7, x pluss 7. Neste eksempel, x i andre minus og 1, det kjenner vi igjen som 1 i andre, og da ser vi at vi kan bruke konjugatsetningen og skrive x minus 1, x pluss 1. Og så kan det komme eksempler som krever litt flere utregningssteg. Her har vi a i andre minus 4x i andre. Vi får a i andre minus 4, det kjenner vi igjen som 2 i andre, x i andre lar vi bare stå. Dette kan vi skrive som a i andre minus, og så kan vi bruke en potensregel som sier at 2 i andre ganger x i andre kan skrives som 2x i andre. Den setningen som vi bruker da, eller potensregelen, det er den som heter a ganger b opphøyd i ente. Kan skrives som a i ente ganger b i ente. Her har vi skrevet dette uttrykket på samme form som vi har her oppe, a i andre minus b i andre, hvor vår a er a, og vår b er 2x. Vi får at dette blir a minus 2x, a pluss 2x. Da går vi til siste eksempel. Dette kan vi skrive som x pluss 2 i andre minus 6 i andre. Nå har vi fått dette over på formen a i andre minus b i andre, hvor a er hele denne parentesen, og b er 6. Så vi kan skrive dette som x pluss 2 minus 6 ganger x pluss 2 pluss 6. Dette kan vi regne ut. Her er det ikke nødvendig å ha parentesene med. Vi kan skrive her x pluss 2 minus 6 og x pluss 2 pluss 6. Vi får da i den første parentesen x 2 minus 6, det er minus 4. X pluss 2 pluss 6, det er 8, så vi får x pluss 8. Så da har vi faktorisert det uttrykket.